Hei sann, torsdagskveld igjen. Da vi her med ost, klar for å smake litt. Så, ja, jeg var litt sent ute denne her vika her. Jeg bestemte meg for hva jeg skulle ha. Det var litt mye styr. Og dermed så ramlet jeg ned på noe trygt og noe sikkert, som da Brie. Kjenner jo alle. Rimelig greit å få tak i. Og for de som har gått på kurs hos meg, så skal vi gjøre noe som vi har gjort utallige ganger, nemlig sammenligne Brie de Meaux og en Brie de Paris. Og så er det ikke noe gærent med Brie de Paris, det er bare det at den er kjent, og den er tilgjengelig, og den er lett å sammenligne med, og kommer i veldig mange varianter. Så da er jo det liksom sånn fint, tenker jeg. Og jeg synes Brie er en fantastisk god ost. Det som er litt sånn spennende i dag, tror jeg, i hvert fall ser det sånn ut. Jeg har ikke smakt osten, men da jeg liksom, gjør det nå. Det er at den Brie de Meaux som jeg har, den er fransk. Det er det jo. Men altså, der er forskjell på hvordan franskmenn liker sin Brie og hvordan nordmenn liker sin Brie. Og vi nordmenn liker Brien vesentlig modnere enn franskmenn. Og i dag så har jeg faktisk fått, rent tilfeldig, en fransk versjon. Altså en som ikke er så moden som du normalt finner Brien. Og det ser dere på at den har litt av sånn kjerne som er lysere. Og hvis vi prøver å se på den her, da, det her, ser dere at den er litt lysere her, litt fastere og litt lysere. Og det betyr at den er forholdsvis ung, slik som franskmenn gjerne vil ha den. Da har den en annen smak, da er den skal i alle fall være, og så får vi se om den er det, eller om vi bare har blitt lurt her av en lang grunn. Da er den friskere, fruktigere, syrligere, og jeg synes det er fantastisk god. Mens når vi kommer til den norske smaken, så er det litt mer sånn animalsk og fjøs og kraftig og litt sånt. Ja. Så, men det er greit. Så, ja, så det er det, og Brie de Paris, den er jo som den er, sånn at stabilisert, så den er jo moden, så den blir ikke spesielt mer moden. Altså, det kan jo skje sånn bakteriologisk utvikling der også. Selv sagt kan det det. Men den er på en måte slik som den er, mens Brie de Meaux vil utvikle seg sånn sett fra dag til dag. Så har vi med litt kjeks. Jeg har med britiske kjeks i The Fine Cheese Company. Men det kunne godt være norske kjeks, det kunne være Svedjan Rug, som er en fantastisk kjeks, en fantastisk kjekslost fra Lykkemat, ikke det da? Og så har vi hatt noen fine kjeks fra Sigdal, et eller annet bakeri i, jeg vet ikke om det er Sigdal, men det heter i hvert fall Sigdal. Så det er hyggelig det at det skjer ting. Så må det på en måte komme ut til folket. På en god måte. Men i dag har vi det her med dattelholseten, hasselnøtt og gresskarfrø. Jeg synes jo dattel er fantastisk, har jeg sagt før. Både til ost og generelt. Så i dag, i anledning av at jeg har Brie, og Brie er en ost som du godt kan drikke rødvin til, så har jeg tatt med et glass rødvin i dag, og da har jeg, det kan jo være litt sånn utenfor alfarvei, det er jo ikke så inderlig utenfor, det er Loire, en rødvin fra Loire, den heter La Chausse Rouge, La Chausse Rouge heter den, jeg så ikke apostrofene, fra noe som heter La Grand Chobelle, ganske fersk, men fin, frisk, fruktig, god, litt sånn alternativ. Og jeg er litt alternativ på vin utenfor alfabet. Derfor er jeg glad i Savoie-vina, for eksempel. Og derfor så synes jeg oransje-vina er overrett. Mm.
ikke alle som med på det, men det helt i orden. Så det. Men ja, skal vi prøve Brie, I alle fall de som har sånn PDO, altså Brie de Meaux, Brie de Meaux, Brie de Meaux som vi har I dag, må modnes minimum 4 vike, og ikke om man må modnes maksimum 8 vike, men det mellom 4 og 8 vike som standard. skal være rå kumelk, skal helst være Montpelliard. Når jeg sier helst, så tror jeg at det det, men jeg har ikke lest forskriftene som det at det nødvendigvis slik. Brie jo en gammel ost, og den jo hundrevis av år, om ikke snart 1000 år gammel, og man kan jo lure på hvordan en slik ost det overlevde for 1000 år siden uten kjøleskap og uten noe som helst sånn. Og det var en og alene på grunn av nærheten til Paris. Og det var jo at alle I Paris elsket osten, enten du på en måte lå I renselen, eller du var ved hoffet. Brie var en fantastisk osterbann. Det var lenge før Brien var kjent utenfor Paris, og de første plassene man fant, eller har I hvert fall skriftlig at den har dukket opp noen hundre år senere, det I Chambéry, I Savoie, og I London av alle fordømte plasser. Og så var det slik da med Brie, altså Brie de Meaux har jo vært kjent lenge, og så var det en del andre oster. En som var stor på den tid, det var en Brie de Nancy. Og Brie de Nancy ble gjerne servert ampla, altså på tallerken, mens Brie de Meaux var mye mer rennende, så den ble servert ampopp, altså I potte, I skål. For at den ikke bare skulle forsvinne ut. Og for de av dere som har vært på tur sørover I Frankrike og kommet kjørende oppover, enten fra Dijon eller Bonn eller Rondheim eller hvor, opp mot Paris, så vil dere møte disse her Brie-byene. Startet med Meaux og Nancy og Provins og Coulommiers og Meaux som ligger lengst nordøst. Og alle disse, og flere til, kjent for sine brieoster, og brien har da gjerne en stedsnavn I navnet. Nå jo området utvidet naturlig nok, så begge de ostene, ja, jeg skal ikke si Brie, bare jeg litt sånn usikker på hvor den laget, for at den byen som jeg har funnet at den fra, den, der to byer, Vignøl, og så der en som heter et eller annet som ikke Orchateau de Vignøl, og den ene ligger I Meaux. Der ligger også Renard Guillard, som lager den brinn vi har I dag. Altså med dette revehodet på logoen. Og den andre Brie de Meaux som kjent I Norge, som Danger, den også fra Meaux. Ganske langt, det så langt øst som du har lov å lage brie der, og på god vei mot Alsace og Lorraine. Langt nord, helt nord mot grensa til var noen som ligger der, om det Belgia eller Luxemburg, nei, ikke Luxemburg, det Belgia, tenker jeg. Eller nok sånn. Og Renard Guillard laget en by som heter Biancourt I Orsch, da I Meaux. Så denne Brie de Paris enten laget et departement som heter Meurthe-et-Moselle, eller I Meaux. Det vet jeg ikke. Det vet sikkert Ole Flonsen. Jeg tenkte ikke på å spørre de av noe det for sent. Men det kan vi finne ut til en annen gang. Så det. Og det som forskjellig på de her, det at det her altså, må vi skifte litt scene her.
Brie de Meaux, den laget av råmelk, og Brie de Paris laget av pasteurisert melk, og da stabilisert, mens den her i stadig utvikling. Så det det, og den Brie de Meaux skal jo sånn sett over tid være mye kraftigere enn Brie de Paris, som er mild og fin, og da i grunn ganske god sånn sett. Så, men du får ikke de samme utfordringene fra Brie de Paris som du får fra Brie de Meaux. Jeg hadde jeg på kurs en gang, og så hadde vi dine sammenligninger, og så spiste vi dine Brie de Meaux, og så kom det et sånt hjertesuk, og liksom sånn, jeg har prøvd i så mange år å like Brie de Meaux, men jeg synes Brie de Paris er best. Ja, og det er helt lov. Sånn er det. Selv om jeg vil foretrekke Brie de Meaux. Det er personlig. Så sånn er det. Så kan vi kanskje prøve å smake litt her, og da tror jeg sånn sett at det er best å begynne med den milde. Sånn, så da tar det. Nå tar det jo inn fra midten av osten da. Når man smaker ost, så skal man jo på sette vis smake hele veien, og ikke sikkert at det spiller noe rolle på den osten der. Veldig kremete. Jeg synes ikke det er så mye smak. Litt sånn melk. Og så skorpa ganske, ganske fast. Men altså, det smaker godt. Det er ikke noen god smak her. Men jeg synes det er litt lite smak. Litt lite duft. Det smaker litt av skorpa da. Det er jo naturlig. For det er jo... det er jo en muggsopp her, så det smaker jo litt sånn skogs, eller dufter litt skogsbunn, litt sopp, litt champignon-aktig, sånn. Ja, så jeg har litt sånn, spesielle champignon-dufter av rå sopp, så det, men den er ikke fremtiden, og skorpa må du spise, du må for guds skulle ikke skjeden bort, det gjør man ikke på en Brie. Funker fint det. Både Brie og Camembert går greit til rødvin. Ellers så er det jo, altså champagne, det er jo alltid på sin plass. Og det er jo nabodistriktet. For champagne, ja, den går jo akkurat nå da for Brie-området. Så gjør ikke noe gærent hvis du drikker champagne til Brie. Du gjør ikke noe gærent om du drikker champagne. Champagne til ost generelt, sånn, så det så. Ja, jeg tar resten med, jeg synes det var smakte godt her. Det jeg synes det er fint med de kjeksa her. Så her er det hasselnøtt, og her er det mørke eller sånn dadler og sånn. Det er den sødme som frukta gir. Og jeg synes det er litt sånn klisset, så sitter fast i tennene, men det får gå. Hvis man spiser daim. Og det synes det passer veldig fint til ost. Jeg er jo slett ikke glad i disse salte kjeksa til ost. Det blir jo salt på salt. Så blir det nesten som å spise i for lite utvannet klippfisk. Det er liksom halvt for salt.
Så sånn sett så sånn med kjeks fine. Det finnes jo også, vi har jo sånn fruktkake i Norge, en sånn litt sånn mørkt brød, altså med fruktbrød heter det vel da, med frukt i, fantastisk godt til ost. Ok, nå skal vi prøve oss litt på Brie de Meaux. Altså hvis dere ser på skorpene på de to her, la vi skifte litt sånn kamera. Så ser dere kanskje, hvis det ikke lyser, det her ser dere det at her er det en del sånne striper, og det er typisk for en ost av råmelk, en hvit muggost av råmelk. Ser dere her, helt hvit. Helt hvit. Så det er på en måte det første signalet på, eller første kjennetegnet på om det er en ost av råmelk, eller det er om en hvit muggost av pasteurisert melk. Og det samme, det gjelder også for camembert, for eksempel. Så la vi se her da. Nå kan det jo være forskjell på midten og ut mot skorpa på den osten her da. Sånn. Og den her har ei tydelig fast kjerne, så enten så har de kunder i den butikken som gjerne vil ha sånn ost, eller så var det det de hadde, og at de ikke helt er klar over. Skal ikke beskylde dem for ikke å ha greie på ost, det har jeg ikke noe grunnlag for, men at de ikke var helt klar over hva det her betyr, at den ikke er så moden som kanskje de vanligvis sender. Jeg syns det er godt. Det er en helt annen ost. Dette midterste laget er litt sånn krittaktig, chalky vil man si på engelsk. Litt sånn krittaktig, veldig fin syre der. Så. Det er ikke så mye duft av denne osten her heller, for det er jo på en måte bakterier det da som gjør når de får jobbet ditt. Og som det som til slutt drar en brie eller en camembert over i ren ammoniakk. Eller salmiakk da. Så hvis du kjenner den dufta, så er det ikke noe galt. Altså, du dør ikke av det, men den er veldig overmoden, for å si det sånn. Den her kan ikke være mer enn sånn, sier jeg, 5 uker gammel. Og den må jo ligge minimum 4, så den må ha kommet rimelig nettopp fra importøren, som jeg antar utifra der jeg har kjøpt den, og at den produsenten er Ole Flomsten, så at den har kommet inn og gått ut igjen. Jeg synes det er flott at av og til så kommer denne varianten her, for jeg synes den er fryktelig god. Men sånn. En sånn yoghurtrømmeaktig over denne midten. Ah. Så hvis du liker det, så er det kjempefint. Sånn. Og jeg vet ikke om dere kan ikke se det der. Kan se det der. Det er vanskelig, altså lyset. Men det er liksom sånn klar lys. Skorpe, eller ikke skorpe, men kjerne, mener jeg. I midten her. Sånn. Ja. Det er ikke ofte jeg ser det i Norge. Blir litt glad når hver gang jeg finner det. Der den Brie er på en måte mild og rund og litt sånn kremete melkfløte. Jeg tror ikke den har tilsatt fløte, det er ikke noe som den tilsier det.
Der den Brie de Meaux litt utradisjonelt i Norge. Frisk og syrlig og flott. Og det kan jo, hvis dere finner en sånn i butikken, eller dere spør i butikken om de har en litt sånn ferskere Brie de Meaux, og åpne den, og så sammenligne det med en sånn normal Brie de Meaux som du finner i ostedisken i Norge, som er godt moden, og kjenne forskjeller på den samme osten, og liksom sånn kjenne hvordan de da utvikler seg, eller hvordan osten utvikler seg over tid. Og det tar ikke så mange vikende før han er der, jeg vil tro at så, sånn ser den ut når den går ut av lagret til 4 viker, og så når du kommer til 8 viker, da begynner den å bli moden, og så går det jo litt av så sakte fremover. Så sånn er det. Fantastisk. Gode oster begge to. Jeg synes at denne varianten av Brie de Meaux er absolutt verdt å smake hvis du kommer over. Jeg synes det burde være mer av at ostebutikker for eksempel burde kunne ha begge to, slik at folk kunne velge mellom det friske og det syrlige og det litt mer fjøs og velutviklet tung animalske som er standarden for Brie de Meaux i Norge, har jeg inntrykk av. Så det var vel dagen i dag. Neste vike skal vi til oppholde oss fremdeles i Frankrike. Jeg tenkte at det skulle smake Conti. Litt forskjellige alders, altså si 12, 18 og 24 måneder, for å se om det er noe forskjell på dem. Så det tenkte jeg at jeg skulle ta for meg neste torsdag. Liksom, hvor er vi kommet av? Ja, jeg vet ikke hva datter i dag, 14. 4.21. Da. Ut av handle Conti, folkens. Skal du ha vin til Conti, så foreslår jeg for eksempel en Chardonnay fra Jura. Jura, ja. Det er jo samme område. Fantastisk. Skal du være veldig råflott og veldig tradisjonell, så er det Conti å være sånn. Den er spesiell. Du klarer over det hvis ikke du kjenner den. Den er motesherryaktig, men litt sånn, den blir jo laget med florlag over, så der vil det være sånn gjærtone i den. Fantastisk vin, og fantastisk til Conti, men kanskje litt uvant hvis ikke du er en erfaren fin og drikker Manzanilla. Og det er dyrvin, så du må nok opp i 500 kroner for en ikke 0,75 flaske engang. 0,63, 0,65. Det er spesielle regler med den vinen der. Så sånn stor fest i Jura hver gang en ny årgang blir lansert. Sånn er det. Så da sjås vi neste torsdag, enn så lenge, ta vare på dere selv. Vask hendene, hold avstand, vær hjemme hvis du er syk. I det hele tatt, jeg begynte å bli alvorlig koronasliten, så jeg kan tenke meg at alle står på slik at vi kommer forbi det her. Så litt egoistisk at jeg spør dere om og på en måte, men det for ditt eget beste, for å si det sånn. Så det var det. Ha det så godt. Takk for i dag.